Så i forrige video så fant vi sannsynligheten for at en pølse inneholder mer enn 23% fett. Vi fant ut at det var 27,43%. Nå skal vi finne sannsynligheten for at fettinnholdet ligger mellom 17% og 23%. Så det vi er ute etter da, det er sannsynligheten for at den stokastiske variabelen ligger mellom 17 og 23. Den har jo allerede prosent som benevning, det står jo her. Men det her kan vi skrive på en annen måte. Vi kan skrive det som sannsynligheten for at y er mindre enn 23, minus sannsynligheten for at y er mindre enn 17. Og få med litt intuisjon, vi kan jo tenke på det her som en tallinje, der vi har 17, og alt det her går ned til minus uendelig, og her har vi 23, og alt det her går opp til uendelig. Så vi er interessert i at den stokastiske variabelen skal havne i det området her. Så det vi gjør med den formelen her da, det er at vi tar sannsynligheten for at y er mindre enn 23. Det er jo hele det området her, fra 23 og ned til uendelig. Og så trekker vi fra sannsynligheten for at y er mindre enn 17. Og sannsynligheten for at y er mindre enn 17, den vil jo da ligge nedover her. Så det vi står igjen med da, det er jo alt det her minus det som går opp til 17. Så det vi har igjen da, det er det som er mellom 17 og 23. Og det er jo nøyaktig det vi er ute etter. Så derfor kan vi gjøre den forenklinga. Håper det var intuitivt. Og det her er jo det samme som store F av 23, altså bruk fordelingsfunksjon. Minus F av 17. Og igjen skal vi forenkle det her med normalfordelinga. Så vi bruker det samme som i forrige video. G av 23 minus 20 delt på 5. Der er jo her den verdien vi er ute etter, 23, minus forventningsverdien som er 20, står her, delt på standardavviket som står her. Og så har vi minus det samme for 17, minus 20 delt på 5. Så her får vi da g av 0,6, og her får vi g av minus 0,6. Og det vi kan gjøre her med g av minus 0,6, det er å se igjen på den tabellen som vi har her. Her står det alt for negative verdier. Merk at vi er under den standardnormalfordelingen, som bare er et annet navn på N01-fordelingen. For negative verdier benyttes formelen g av minus x er lik 1 minus g av x. Og det kan vi jo bruke her. Så vi bytter ut den her. Kan vi skrive det her først. G av 0,6 minus, og så bytter vi ut g av minus 0,6 med 1 minus g av 0,6. Så vi kan begynne å løse opp det her litt. Kan jo løse opp parentesen. 0,6 minus 1, så blir det pluss g av 0,6. Så da har vi g av 0,6 to ganger. Da får vi 2 ganger g av 0,6 minus 1. Og da kan vi jo gå tilbake til den tabellen igjen for å finne g av 0,6. For her har vi jo g av x-tabellen. Så 0,6, den gir oss da 0,7257. Hadde jeg glemt fra forrige video. Så vi har 2 ganger 0,7257 minus 1. Så, bare for å være sikker, så gjorde jeg det på kalkulator. Så vi får 0,4517 med en 4. Så det her er jo da 45,14%. Så 45,14%, det er sannsynligheten for at pølser inneholder mellom 17 og 23% fett. Det er kanskje litt lite med tanke på at forventningsverdien er 20, men så ser vi også at variansen er 5, så vanligvis vil den da variere mellom 15 og 25%, kan vi jo tolke ut fra det. Men jeg tenkte vi kunne ta en litt annen måte å løse denne oppgaven her på. Så hvis jeg bare... Ok, jeg kan sette på pause mens jeg fjerner det her.
And we're back. Så, det jeg tenkte vi kunne gjøre, var at hvis vi ser på sannsynligheten for at y blir større enn 23, så kan vi si at sannsynligheten for at den blir større enn 23, det er altså 3 unna forventningsverdien. Det er da det samme som at den blir 3 unna forventningsverdien på den andre siden, altså mindre enn 17. Så hvis vi hadde tegnet det på en linje, så hadde vi hatt 17 her, og 23 her. Så vi har jo funnet sannsynligheten for at den havner bort her. Og 20 vil jo da være midt i her. Så det vil jo, det her, sannsynligheten for at den havner ute her et sted, det vil jo da være det samme som sannsynligheten for at den havner ute her et sted. Og det er fordi at den normalfordelingen er symmetrisk over forventningsverdien, som i det tilfellet her er 20. Vi vil jo gå noe sånn som det her. En stor topp over forventningsverdien, og så vil den gå ned igjen. Så den er symmetrisk om den punktet, om det punktet. Og det betyr at sannsynligheten borti her er det samme som sannsynligheten borti her, og det er fordi at arealet under grafen her vil være det samme på begge sider. Og da kan vi jo bruke litt grunnleggende sannsynlighetsregning, og litt intuisjon egentlig. For da vet vi at okay, sannsynligheten for at den er større enn 23, det er jo alt det arealet som ligger under grafen bort på her. Og sannsynligheten for at den er mindre enn 17, det vil da være det samme, akkurat like stort areal på denne siden. Så det vi er ute etter da, det er det arealet her. Og nå har det seg sånn at arealet under denne fordelingskurva, den er alltid lik 1, fordi sannsynligheten for et eller annet kan aldri være større enn 1. Så det betyr at det vi er ute etter her, det er 1 minus det arealet her, 1 minus sannsynligheten for at den er mindre enn 17, det er det arealet på venstre side, og arealet for om den er større enn 23, så sannsynligheten for at y er større enn 23. Og som vi fastslo i stad, så er jo dette den akkurat samme verdien, så vi kan skrive det som 1 minus 2 ganger sannsynligheten for at den er større enn 23. Så dette blir da 1 minus 2 ganger 0,2743. Og for å fortsette på den utregningen, 2 ganger 0,2743, det blir, her får vi 6, her får vi 8, her får vi 4 med elementet, da får vi 3 her. Og så får vi det her. Så det er ikke 3, det var jo veldig dum slurvefeil, det blir jo 5. Sånn. Og 1 minus 5, 4, 8, 6, hvis du utfører det på kalkulatoren, så vil du få det svaret her en gang til. Så det kan være greit å huske på eksamen hvis at du bommer på alle de her reglene, og du ikke husker hvor du finner sånne diverse regler, og det kan være veldig vanskelig å jobbe med. Statistikk er jo generelt et litt vanskelig kurs, så kan det liksom være greit å bare prøve å se om du finner noe intuisjon under det, så kan du heller prøve å løse det på sånne her måter i stedet. Så bør du jo også få en god del score på eksamen.